Hygg. Tja, de frelste. Han frelste. Han har møtt Jesus. Og ta han møtte Jesus, ta møtte han gode. Verlig. Da kommer han til å kjenne god. Ja. Ta møtte han gode. Og han frelste ta han tåsar om. Han tåsar ikke en rik om kristendom og søv, kristne søv og sakramenter og prestaskap og og pøylagrumsferier og bla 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 bla. Han frelste tåsar om Jesus. Så snart kjenner du han frelste. Og han elskar Guds år. Han gjør negvurt hui. Han elskar bo, han eter, han lever av Guds år kvønde. Sagt du, hvis en frelstor skal i en survivor-sending, en sånn ivelivelse, 70 dager utgjønner Oddjonsmad eller et eller annet. Hvis han skal velge seg tog ting at det var vi, så Bibelen nummer 8. Og hvis hun ikke av listan noen, så kan han se seg være tryggvandig og frelste han alt hva han vil. Iverst alvorlige og gjennomslutgående. Hvis han heldig vil hava skjønvarp eller færteltene, eller iPaden, nettsamband her, bla bla bla. Det han må kunne suttje omkring sendinger, bla bla bla. Nei. Bibelna. Så det er så rævlig nevnt at kjenne en frelstan fra en øvrelsen. Det er øyla nevnt. Og som sagt, så ser man det også skrevene. Man ser det av en person, man ser det i egen, man ser det i anliten. Det er sast øyla vel. Og et høylagt menneske kjennes fra en høytninger. Alt annet vil det være i øyla løye. Jeg sier, et høylagt menneske kjennes fra en bersin til en høytninger. Tog jeg at det høylige menneske rønsa, det er høylige andan og i seg. Det overfleste hever ikke, det er sånn synd, alt hengande i seg, og til dett. Til dett innvendige. Dett innvendige. Det er nekvar søver om det at en eller annen sindige personer blir frelstur, og så kommer han atter her til her som han er fra, han møter omkring gamle vinen og tar størst hva det er hent ved her. Hva det er hent ved? Tar suttjan bare. Bara suttjan. Her er også hent. Ja, han var en nødvendig skapninger. Sagt du, vi som frelst, vi som Guds folk, vi må suttje seg tingene klart. Vi må ikke blanda alt sammen og røre alt i en ellebida, så at vi sier til religiøsa støyndeja skrample være godt og fullgiltigt og lukka så godt som evangeliet boan og frelsa. Det er det altså ikke, og det er det omgantøy. Det er det omgantøy. Og bare trygg var god finst, og trygg var at tingene så, og bla bla bla, men ikke lette det avvirka det, og ikke genge inn i Guds rydtje. Ikke genge inn. Det nyttar, altså, forstått meg rett. Det er ganske bedre enn ikke, men det nyttar ikke. Du er ikke frelster for du er frelster. Det er det som jeg vil si der. Er du frelster? Det er det som den brennende spurningen. Og det er det som du måste bliva. Det er det som du måste bliva. Ja. Så den frelste, han tåsar om Jesus, og han som hever møtt Jesus, han som hever verilig møtt honom, han sier til at det var besta hending, og det det besta han øyer og i løyvene. Det er større enn alt. Det kan ikke jaunvigast vi neka anna og i tilverune, og så lengt fra tog jøsne. Lengt fra tog. Og hvis du ikke sier det, så er det kanskje et evamal om du hever møtt honom.
Du gjør nekk ur honom. Du tåsar han. Du tåsar ikke nekk av deg selv, nekk som du gjør, nekk te, hos du erst, og bla bla bla. Ikke utan te, ja, men til det som Jesus har gjort ut her. Han som rausar seg, han rausar seg ui herran, det vil si, ui tog som herren har gjort ut her, jeg var så og så, jeg møtte Jesus mot liv brøtte så og så, ja, men så han vendepunktet, så dreier seg alt han, Jesus. Og det det. Og som sagt, da du møter Jesus, så har du møtt god. Ja, men han god. Og han løyer det til fægeren. Men da du møter du bare Jesus, så møter du også god. Han god. Men du har ikke møtt fægeren, og du har møtt sin. Soneren. Og han god, fullt god. Og fægeren fægeren, og han god, fullt god. Da ikke en triangur god. Møter du bare Jesus, da møter vi Jesus, så du møtt god. Da møter vi holde andan, så du møtt god. Og da du kommer til feiren, så du også møtt god. Trutje personer og tru øyntene, men øyn god. Øytans øyn god. Alt altså sannløgjen. Sannløgjen. Og gav takk onka fastlær, gav takk onka lign. Gruip sannløgjen. Ta Daniel sa inn ui, han sa i sjøvnene, han sa ein kvann lykkan menneskesinnen, og så sa han ein the ancient of days, det hin etle gamla i døvun. Etle gamle til fægeren, menneskesonneren til Jesus. Han sa til dem, han sa ein her, han kom gengande for evig til han etle gamla. Sonneren gonger her sitter fægeren. Tid som nok da trøyønten og sier Jesus vil ha fægeren, så tid du dink donk i høtten, tid du fullstendig av vittløyter, tid, pinsar, Jesus only kloddar, tid du falslærere. Jeg gav det ikke, slett ikke. Slett ikke over kjelter. Det viser seg til vandar i hver velfyrd, eller noe sånt. Ta i akkurat henter, ta i god arbeid, og nudger frontur ved tidsen og Guds rydje, så Satan alltid her for at køyra en part av spåren, hvis ikke alt, eller få en sånn part av spåren. Men sannløgjen en sannløgjen. Og til tog man hever, til tog jeg sier til at en tryggvande, han bøler i Guds år, han elskar Guds år. Kvant han øynast at jeg må han lese her ui. Og skal han ångstane, skulde han færdig ångstane, og han kan bare tekka noen få ting visser, så i Bibelen, det første han ångsar om. Det er første han kører på sannsjans her. Sjálvande. Hvordan våre vi her? Rannsaka det sjálvan, og stramma det opp, og Jesu navnet. Amen.